Hei, hjertelig velkommen til Dan Simen. I dag skal vi se på det nye kameraet vi har fått til å bruke på videoene våre. Dette kameraet heter da Fujifilm Finepix SL1000. Det er et kompakt kamera / speilreflekskamera. Så det kameraet her er et ganske så bra kamera til en ganske så billig penge. Dette kameraet tar både bilder og videoer i 1080p. Det tar ikke bilder eller videoer i 4K. Dette kameraet tar opp lyd med en stereomikrofon som da er innebygd i dette kameraet. Så det går dessverre ikke an å sette inn noe ekstern mikrofon i dette kameraet. Og det er litt grann dumt, men hvis du skal sitte liksom to personer langt unna kameraet, så blir det ganske mye bakgrunnsstøy og litt lav lyd. Midt i, nederst, så ser du en sånn greie som da du kan feste kamera på stativet ditt da, til kamera, hvis du bruker det. Det er ganske kjekt egentlig. Og her er det da et ganske så bra batteri. Det batteriet her er et litiumbatteri som da fungerer veldig bra. Og det har ganske bra batteritid og sånne ting. Det tar opp til 300 bilder, og da er kamera helt stopp. Da må du lade det. Så, ja, men i timer så var det rundt 4 timer, kanskje. Det, kanskje tre. Men jeg har i hvert fall hatt det 4 timer en gang, og det var i går da, tror jeg. Ja. Og her ser du da laderen. Det er en ganske så enkel lader. Det er ikke noe sånn lang ledning du trenger for å sette den i veggen. Den kan egentlig bare sette batteri rett inn i veggen på en måte. Så det er ganske enkelt. Og ja, da bare setter du den rett inn i veggen sånn som det. Nå ser du at den lyser da oransje. Og når den er da ferdig å lyse, da må du ikke lade mer. Du må ta den ut med en gang den er ferdig å lyse. Og hvis du lader midt på denne, så er det kanskje litt dumt. Dette kameraet har da innebygd bildestabilisator. Det er ganske bra. Og det har 16 megapiksler. Og det er jo ganske bra til å være et så billig kamera som det egentlig er. Der er videorekordingsknappen. Under videorekordingsknappen kan du se der du kan gå inn og se på bildene uten at du har overført bildene over på PC-en. Da ser du av og på knappen. Dette kameraet har faktisk innebygget blitz, og det er veldig bra til å være sånn kamera som det er. Der er det HDMI og USB-knapp. Det er veldig viktig. HDMI er da på venstre, og på høyre har du da USB-kabelen, som da du overfører bilder og alt sånt til PC-en eller Mac-en eller hva du enn har. Den har en 50x zoom, så det er ganske bra å zoome på den, og masse sånne ting. Og så ser du da at du kan ordne på den skjermen, den kan du brette ut og ordne på akkurat som du vil. Så hvis du skal filme liksom i vanskelige situasjoner, så kan du se om du filmer opp eller ned eller bort og frem opp i grotter. På videoer har dette kamera filformat MPG, og for foto så har den JPG, MPO og RAW. Så ja, det er ganske enkel videoformat da. Og det er jo ganske så bra. Så hvis dette er da kamera for deg, så er det bare å gå i beskrivelsen og bestille det hvis du har penger da. Og hvis du har den på A, det er det du burde ha på. Hvis du har den på M, så blir det bare sånn der hvit bakgrunn, og ser de ingenting hvis du prøver å fokusere på vinduet eller noen ting. Så ja, det er litt viktig at dere vet. Dette kameraet kan bruke minnekorttyper som SD, SDHC, SDXC. Dette kameraet veier 659 gram. Skjermløsningen, eller pikselene, er på 920.000, så det er ganske så bra skjermoppløsning. Tusen takk for at du stakk innom denne videoen,
Så da tror jeg faktisk vi sier ha det. Så gjerne del inn vennene. Gi en like. Kommenter. Har du ikke abonnert på Daniel Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av Daniel Simen. Så ha det!